tatt hånd om alle TST-agentene I området. Hva nå? Bra jobba, men oppdraget ikke helt fullført enda. Bryt deg inn I TST's hovedkvarter. Kom deg opp I databasen og plasser en bombe. Du har ett minutt på deg til å komme deg ut fra bomben aktivert, for hele bygningen burde også tilbytet. Lykke til. Thank you.
Trodde du virkelig at du kunne komme deg inn I databasen her uten å oppdage ut? Oppdraget ditt ender her. Oppdraget mitt ender ikke her. Livet ditt derimot. Trodde du virkelig at et tusen skudd I beinet skulle ta livet av meg? Du patetisk. Nei, men jeg regner med at bomben vi drar på deg. Hvilken bombe? Denne bomben. Oppdrag utført.